Det slo meg jo når jeg takker for invitasjonen. Jeg synes jo Aksel et veldig spennende initiativ, det må jeg si. Det åpenbart et marked, et behov for det. Og så slo det meg at jeg registrerte at det skulle gjøres TV-opptak, så tenkte jeg at jeg må konsentrere meg ekstra mye i dag. Jeg liker å være litt frittalende, men det ikke alt man kan gå på lufta med, så man prøver å skjerpe seg i dag. Da. Og, for dette temaet jo veldig vanskelig. Og det finnes ingen enkle svar. Operativ, vi oppfatter oss som en partner, Provence. Vi nå 7 stykker som jobber der, og vi oppfatter oss som en partner med gründere, med team. Altså det vi sikter mot å finne en god, godt team å satse på, og så jobber vi i fellesskap for å skape verdier for alle involverte. Så kan det være at man opplever situasjonen forskjellig i forskjellige situasjoner. Det skal ikke underslås. Vi jobber på en litt spesiell måte, slik at for de gründerne vi på jakt etter, ikke sikkert at og type team vi på jakt etter, ikke sikkert like relevant for andre typer bedrifter. Så vi har en seleksjon hvor vi på jakt etter å skape internasjonale vekstvinnere, og det stiller ganske spesielle og nok skulle si urimelig høye krav, stiller slags for veldig høye krav. Så vi jaktet å finne en bedrift, og så investerer vi, jeg må bygge sammen med gründeren, andre eiere, og så utvikler vi bedriften, og på et eller annet tidspunkt så selger vi. Alle de tre fasene her er veldig krevende. Den siste fasen kan være like krevende som den første og den andre. Og formålet er jo å skaffe avkastning. Så vi tror at vi har fokus på avkastning, så kan vi også skape gode bedrifter. Jeg så en artikkel her nylig i siste nummer av Harvard Business Review. Der står det en meget kjent, en guru egentlig, Clayton Christensen. Han reiser spørsmålet om kapitalister er et ugagn for å skape nye virksomheter og nye arbeidsplasser. Så det er en interessant problemstilling, skal ikke forsøke å svare på den, men det er klart måten vi jobber på, kan man diskutere, og det er veldig mange andre måter å gjøre det på også. Så jeg vil ta det klare forbeholdet. Hva er det vi jakter på? Vi må se litt i rammene før vi kan gå litt mer inn direkte på tema. Vi starter med å jakte på noe unikt, hovedsakelig teknologi, men vi ser også at vi kan finne en unik kompetanse, en unik ekspertise om et marked, som vi finner så spennende at vi har lyst til å satse på det, selv om ikke det ligger en unik teknologi i bunn, selv om ikke det ligger en IPR eller annen måte å beskytte seg på. Og så må vi ha et dedikert gründerteam. Der sto det for noen år siden et forretningsorientert gründerteam, det har vi gitt opp. Det finner vi ikke. Kan man bare allerede ta det med en gang. Det er veldig, veldig sjelden. Og det er nok lettere i Silicon Valley å finne det, enn det er i hvert fall i Trondheim. Kanskje lettere i Stavanger. Jeg kommer tilbake til å underbygge litt i påstandene. Men vi må ha et gründerteam. De må kunne inneha en del nøkkelroller. Det vil alltid ligge noe gap her, og da må vi se muligheten for å fylle det gapet. Hvis vi ikke ser den muligheten for å fylle det gapet, på grunn av for eksempel den sektoren denne bedriften retter seg mot, så går vi ikke inn og investerer. Det har vi eksempler på, som jeg ikke kan publisere. Internasjonalt markedspotensial, det er på en måte helt åpenbart. Vi er på jakt etter internasjonale bedrifter som har et marked internasjonalt. Og det er kanskje ikke kontroversielt i hele tatt, og det er ikke vanskelig. Vanskelig å oppnå det, ja. Det er noe annet, men i forhold til investeringsprosessen så er det aldri noe stor diskusjon rundt det. Forretningsmodellen må være skalerbar. Det betyr at vi ikke er interessert i å investere i stål. Stål er ikke skalerbart, det koster veldig mye peng. Slik at hvis du må utvikle en bedrift hvor du må bygge ulike piloter i ulike faser og du må putte på masse stål, så er det en modell som ikke vi har kapitalbase til å gå inn i. Eksempelvis vindmølleteknologi eller veldig mye fornybar teknologi er så kapitalkrevende at det er helt andre aktører enn venturekapital. Og så det siste punktet er en omforent exit og gjerne stått også utviklingsplan. Det viser erfaringsmessig at det er en utfordring.
Selv om vi bruker lang tid på å diskutere, analysere, vurdere det sammen med gründerteamet med andre eiere, så viser det seg ofte allikevel et stykke nedover veien at det kan oppstå betydelig ulike interesser og uenighet rundt det løpet. Så av de to tingene som står her som vanskelig, så det utviklingsløpet mot exit, og ikke minst å forholde til team. Det det vi bruker tid på. Det å finne selskaper med en spennende teknologi som man løser det teknologisk, det vår erfaring at vi stort sett greier å løse det, men det ikke sikkert at det et marked der. Det mer usikkert. Ok. Vår erfaringsbase i dette fondet, vi har litt erfaring fra før, mange av oss, så nok sum her, men nå har vi holdt på siden 2006, gjort 19 investeringer, vi har sett på 500 case. Halvparten av disse investeringene kommer fra FoU-miljø. Jeg antar mange av dere har en forankring der. Vi har investert 266 millioner, og totalt det puttet inn fra våre co-investorer og soft money, som vi sier, altså Innovasjon Norge, Forskningsråd og Statoil og andre, 1,1 milliard. Og vi har en gearing på hver krone vi putter inn, så får vi fire ganger inn. Det bra. Og vi har fem exiter, som mener industrielt har vært en suksess, og finansielt også, med 120 milli samlet proveny og 30% avkastning. Det erfaringsbasen vår. Og så har vi litt erfaring til, her tatt ut fra olje og gass, for vårt neste fond vil være å satse på innenfor olje og gass. Så i sum så har teamet vært borte i veldig mange bedrifter, store og små. Og flere av de her på teamet har vært gründere. Så vi mener at vi sitter med ganske mye erfaring. Og den jeg da skal prøve å bringe fram til dere i dag. Dealflowen i fondet, vårt fond vi holder på med nå, vi skal ha et første styremøte i neste uke. 140 case. Det 20 case som vi da jobber med over i grundig analyse, som vi ser. Vi ser at det passer inn på våre kriterier, det ser spennende ut. Det ser ut som at det tilfredsstiller våre investeringskriterier, og så begynner vi å grave. Ut av de 20 casene så kanskje gjør vi en investering på 2-3. Og så vil jeg bare annonsere igjen her antyda forskjell mellom Trondheim og Stavanger. Som vi ser, som er lett, enda lettere synlig nå enn kanskje i fond 1, fordi nå får vi mange flere ideer fra Stavanger. Teamet, eller de som kommer med ideene i Stavanger, har gjennomgående mer enn forankring i markedet. Ideene kommer mer fra et markedsbehov, en markedsmulighet, mens i Trondheim så kommer det ut fra en teknologiplattform. En eller annen idé, enten et patent eller annet. Det en systematisk forskjell. Så kan man si det helt selvsagt, og ja, det kan godt være at det selvsagt, og at Stavanger oljehovedstaden. Men det en refleksjon vi gjør oss, og jeg helt sikker på at det mye bedre i Trondheim i dag enn det var for 20 år siden. Vi har 500 bedrifter i Trondheim i dag, så vi har to vekstmotorer i Trondheim, bare så sagt det også. Det jo selvsagt Kløshaugen med 30 000 studenter og flere tusen dyktige forskere, men den minst like stor vekstbase i dag i Trondheim de 500 bedriftene som har blitt etablert underveis siden 1983 med 10 000 ansatte. Sies jo fra noen aktører at de aller fleste ideene kommer jo fra etablert næringsliv. Jeg tror i Trondheim så det ikke slik. Det kommer veldig mye også ut fra Gløshaugen, og det utrolig mye spennende, og det utrolig mye flinke studenter og flinke forskere. Men noe av utfordringen denne markedsforståelsen, markedskunnskapen, og som vi da som investor må prøve å bridge. Yes. Skal vi se, den her ble scenen litt ulik ut, men altså, det liksom to krav. Det ene teknologien som vi graver i, og det andre markedet. Og vår erfaring så langt at kanskje teknologien har vi løst, men ikke alltid at vi har greid å identifisere at det ligger et marked der, enten at det ikke ligger der, eller at vi ikke har greid å identifisere det eller utvikle det. Det kommer nok til å på en måte prøve å ha ytterligere fokus på i vårt neste fond. Og så det da å få fram forretningsmodeller. Og den siste biten her jo også veldig spennende, fordi da det ikke bare over i analyse, men du også over i kreativiteten. Hvordan lage gode forretningsmodeller som mulig å gjennomføre med vår kapitalbase, og med å sikre veldig gode marginer på produktene, og med en akseptabel risiko.
gjenstridig motstridende interesser de siste tre stikkordene. Så må jeg nødt til å gjenta hva forskjellen på en vanlig bedrift og en startup. Det er fundamental forskjell. Nå snakker jeg også som gammel bankmann. Jeg snakker ikke til bankfolk I salen her spesielt, men det er veldig viktig å ha med seg. Og det jo at en etablert bedrift vet utrolig mye. Han vet hvilke kunder han har, han vet hvilke behov kunden har og hva han skal dekke, han vet hvilke beslutningskriterier som kunden tar, noen kjøper inn, noen velger leverandør, kjenner kjøpsprosessen, han vet hvilket marked han I, han vet hvilke konkurrenter han har, han kjenner sin egen verdikjede, og han vet hvordan han skal selge og distribuere. Og så vet vi også, gamle bankfolk, at det ikke alltid sånn, at det kan svikte litt der, men I utgangspunktet så dette kunnskap som ligger der I etablerte bedrifter, og som man tar vidt, og så det en utvikling og endring I alle disse prosessene, slik at det ingen tvil om at konkurransekraften eller konkurransen tøff og at en etablert bedrift må endre seg. Men altså produktutvikling I markedsdrevet. Mens I en såkornbedrift så det helt annerledes. Aner ikke, det står et gjette her, det kanskje vært bedre ord å sagt testa. Men for så vidt gjetter man, men det som øvelsen å teste og teste og teste og teste om det finnes blant annet et marked. Hvem kan tenkes å være kundene? Og hvem early adopters, skal jeg si. Hvilke behov har de? Hvordan ser kjøpeprosessen ut? Hva beslutningskriteriene deres? Hvilket marked de egentlig? Og hvem konkurrentene? Hvordan ser verdikjeden ut? Vi bommet nesten hver gang. Vi tror vi skjønner verdikjeden, og så viser det når vi begynner å holde på I et par år, så jo verdikjeden langt mer sofistikert og detaljert enn det vi og gründeren, som sagt, klar over. Og hvordan selge og distribuere. Alt det der bare spørsmål. Så man har en idé, en produktspekk. I utgangspunktet så skreddersyder man produktet da til en ukjent kunde. Det ganske krevende. Så da må man gå to prosesser parallelt. Man må drive med produktutvikling eller sette opp en såkalt roadmap på det, men det samme må man gjøre på markedet. Så man tester begge deler. Så man vil ha en god teknolog, en god forretningsutvikler. Og så det da forskjell igjen da, mellom for å bruke geografi. Hvis du godt forankret I markedet, for eksempel som jeg nevnte, at mange som kommer med nye ideer fra Stavanger har jobbet I oljebransjen, de vil ha gjerne en veldig dyp kunnskap om å forstå et markedsbehov, og som kan veldig mye rundt markedet. Det deres fortrinn. Så vil de gjerne ha da kanskje en svakere beskyttelse, konkurransefortrinn, når det gjelder teknologi. Men generelt så det situasjonen, og det sier noe om hvilke type mennesker vi må ha inn I sånne team. Og det har begynt å nærme meg det også. Men før jeg tar det, så det altså sånn som vi opplevde det, vi står overfor veldig omskiftelige omgivelser, marked, veldig usikkerhet, veldig stor grad av kompleksitet og enormt ambisiøst. Så hvis vi tror vi på sporet av noe, så kan det vise at det andre bedrifter I Norge eller andre plasser som har altså løsninger som langt bedre og som går mye raskere til mål. Så her vil vi altså med... Det eneste sikre at vi kommer til å operere under veldig stor usikkerhet. Det vi helt sikre på. Og det jo spennende. Så en inspirasjonshilde. En kar som kanskje noen av dere kjenner igjen. Jeg har vært på museet hans. Heter Dalí Salvador. Mange ville jo mene at han var gal, men han skapte fantastiske ting da. Og det mange som har gjort det også innenfor næringslivet. Så han har sagt følgende en gang da, at han, når han var 3 år, så ønsket han å bli en kvinnelig kokk. Når han ble 7, så ville han bli Napoleon. Og etter det så økte mine ambisjoner ytterligere, og nå ønsker han å være Salvador Dalí og ingen annen. Det på en måte den type mentalitet som så sagt spesiell, men som jeg synes liksom, finner vi sånne personer, så blir vi veldig nysgjerrig, som har den type mentalitet. Og så selvsagt meget krevende å jobbe sammen med. Det må vi leve med. Vi går ikke inn I team som nødvendigvis kriteriet at dette skal bli pleasant og enkelt. Så synes jeg Reagan har sagt noe fornuftig. Det tre forskjellige personer sin. Det ene de som lar det skje. Og så det noen som får det til å skje, og så det noen som undres på hva som egentlig henter.
Og det vel ingen tvil om hva vi på jakt etter her. Så hva søker vi etter? Jo, vi søker etter personer som, vi snakker ofte om skillset, altså at personer vi skal ha inn I bedriften, de må ha bestemte kompetanser, og det gjelder så sagt, men like mye så vi interessert I potensialet. Og det at en bedrift endrer seg enormt gjennom et utviklingsløp, og da må man ha evne til å tilpasse endringer. Og det ikke bare bare. Og så må vedkommende ha høy læringsevne. Så kan du si hvordan ser vi da etter potensialet? Altså, og det å kartlegge kompetanse og jeg skulle si enkelt, kanskje ikke enkelt deler, men I hvert fall enklere. Men det å se etter et potensial nok enda mer krevende, og hvilke indikatorer jakter vi på da? Og det første jeg vil si da jo at vedkommende har riktig motivasjon. Og noe riktig motivasjon? Hvis vedkommende bare opptatt av å bli rik og tjene penger og gjøre det bra for seg selv, så det I hvert fall en god beskrivelse på ikke riktig motivasjon. Så man må ha et perspektiv utover seg selv og sin egen nestip, en motivasjon I å skape noe rundt seg som involverer mange, mange flere. Og så tror vi gjerne at en person bør være nysgjerrig, konstant nysgjerrig. Hvis vedkommende helt overbevist om at den har svar på alt, så jo svaret avgitt. Og så det grader da, her, I hvilken grad man greier hele tiden å være nysgjerrig og løfte på alle steiner, teste. Det kan variere, men det tror vi en veldig, veldig god egenskap. Og så må man selvsagt ha innsikt, selvinnsikt, innsikt I relasjoner til andre, og så helst innsikt I de markeder man skal inn I, og den konkurransebildet man skal inn I. Så må man ha et usedvanlig engasjement og energi. Jeg hørte et foredrag, jeg vet ikke om du ansiktlig var med, Røkke ble intervjuet en gang I et lukket forum, og han jo ansatt ganske mye flinke folk, og jeg husker en ting fra, jeg husker flere ting, men jeg kunne la det. Det et utsagn han kom med da, hva du ser etter egentlig? Jeg ser etter en ting, når jeg skal ansette folk, og det at de har energi. De må ha en utrolig energi, og har de det, så skal jeg sørge for å gi dem riktig retning. Så mål og retning, det kan jeg gi, men energien, det må de ha fra før. Og jeg synes det et klokt utsagn, om det tilstrekkelig energi, det jeg mener vel at det kanskje ikke da, men hvis du skal gå et sånt løp som vi beskriver her, så krever det litt, det litt større krav enn normalt. Og så må du ha utholdenhet da, fordi det enda en ting som helt garantert sikkert, og det at man kommer til å gå med huet I veggen, gang på gang, antall ganger skal jeg ikke være konklusiv på, men at man kommer til å møte betydelig motstand og problemer av nesten eksistensielle art, I hvert fall når det gjelder bedriften, det tror jeg det lite tvil om. Jeg vil gjerne se eksempel på det, at ikke det har skjedd. Som dere vet, bare ta et eksempel, Google ble jo, det var ingen som ville investere I Google, ingen som trodde på det. De to gründerne ville jo være forskere, de hadde tatt der sin doktorat og funnet noen algoritmer, ville forske. Gikk de til T2-en på Stanford og sa, kan ikke dere få se om det mulig å patentere der, og så må de finne investorer, for vi skal fortsette forske. Det var deres syn. T2-en jobbet med det i flere år, de fikk patentet, så det gikk bra, men de fikk ingen investorer. Så til slutt så fikk de en investor som sa at Warburg Pincus, som en av de store, sa at ok, vi skal putte inn, jeg husker ikke tall om det var 30 mil eller 20 mil norske I selskapet, men da må vi dere gå av, dere får ikke lov til å være ledere, så skal vi sette på Erik Smith som kom fra Coca-Cola. Det var starten, og så bomma de på første forretningsmodell, de bomma på andre, og etter hvert så hadde da kassa blitt tom flere ganger, og det var liksom krise, men så traff de på tredje, og resten historie. Så det interesserer meg ikke så mye, det jo interessant, men I denne sammenhengen så må du ha utholdenhet, du må ha evne til å være nysgjerrig og lære. Så til og med Google holdt på og gikk nedenom. Så har vi altså lessons learned, vi har gjort masse feilvurderinger. Det koster lite å si det.
Og skal ikke, kan ikke gå i detalj på det, men hva det men vi klart vi har bommet på alt det som jeg snakket om her. Det har vi jo bommet på. Så hvis vi skal si hva våre lessons learned, så punkt 1-9 jo da team. Og så kommer det en del andre ting. Det markedspotensial, skalerbarhet og så videre. Om det unik teknologi og sånt. Så det som det store utfordringen, og som så utrolig spennende å jobbe med, det akkurat det som dagens tekst i NTNU Accel. Så det var bra. Så dette ikke irrelevant. Jeg kan si litt mer om hvordan vi jobber. Vi i Provence, vi har to personer per porteføljebedrift. Vi har ukentlige partnermøter, og vi har grillparty hvor vi griller hverandre og prøver å lære og lære og lære og grave og grave. Vi har jo selvsagt felles faglig utvikling, og vi har kritiske prosesser rundt lessons learned. Hva det vi lærte av det etter? I porteføljebedriftene så tror jeg at vi har rekruttert og vært toneangivende eller initierende kanskje, for vi jo lead investor i når vi går inn, så kan det være at det kommer andre investorer etter hvert. Så vi har vel rekruttert en ny CEO i nesten de fleste selskapene. Og vi har deltatt i prosesser rundt å ansette nøkkelfolk i teamene. Om det vil være på salg, markedsføring, forretningsutvikling, teknologi eller finans. Så har vi rekruttert 25 pluss styremedlemmer. Og så har vi kjørt de første årene, første 4-5 årene, kjørte vi workshop hvor alle porteføljebedriftene deltok, og øvelsens hensikt var at hver enkelt leder, det var to fra hver bedrift, hver enkelt leder skulle presentere sine problemer og i små grupper lære av hverandre. Og det har vært prosesser som fungerte veldig bra. Vi skal starte opp det igjen etter hvert i det nye fondet. Og det har vært det viktigste for så vidt, at man må adressere egne problemstillinger, så blir man utfordret av sine, ikke kolleger, men også av andre ledere som sliter med lignende eller tilsvarende problemer. Så det en måte vi prøver å lære på, å lære av hverandre. Så før investering, vi prøver å avsjekke felles forståelse. Det høres lett ut, det overhovedet ikke lett. Om du har en doktorgrad i psykologi, så kan du bomme litt her, altså litt om teologi, kanskje en bedre bakgrunn. Nei, det var spøk. Jeg begrenser å tro på teologien i denne sammenhengen. Så felles forståelse, mål og ambisjoner. Vi har brukt opp til 12 måneder på å bestemme oss for en investering. Den korteste har kanskje gått på 4 måneder. Også går det jo på å avsjekke rolle, energi, kompetanse hos gründer. Rolleforståelse, det jo mange samtaler, det masse referanseinnhenting, og vi har veldig ofte brukt rådgiver, men vi også veldig engasjert selv. Jeg tror, for her finnes det liksom ikke enkle svar, så det her viktig å få mange typer innspill. Jeg tror vi kommer til å fortsatt bruke også rådgivere inne. Vi kjører jo due deal, som vi sier, før vi investerer, både på finans og på IPR og JUS. Og vi kommer til å gjøre det kanskje også mer på management og på teamet. Og så har vi på en måte et felles løp. Så går vi inn, og så er det på en måte å jobbe videre med ståsted og mål, og selvsagt gi ansvar, myndighet og tillit til CEO. Så en CEO har jo tillit helt til at den ikke har det. Og så er det å definere kritiske suksessfaktorer, eller KPI, Key Performance Index, indikatorer, både på aktivitet og resultatmål. Bruker gjerne bonus på måloppnåelse, gjerne hvert halvår. Og av og til bringer vi også inn eksterne prosessledere som coacher teamet. Og det kan av og til ha den konsekvens at det blir et lederskifte. Men trenger ikke ha det som formålet kan være å se på hvordan kan du utvikle teamet bedre, få det til å fungere enda bedre sammen. Og ved endring i management så ser vi etterkant at det ofte har vært for lange prosesser, det vi ofte satt i gang. Det er for sent, kommer i gang for sent, brukt for mye tid. Når vi først gjør det, så er det uten unntak om på rent avtale. Så
det klart det kan være både følelser og sånne ting I det her, men, men egentlig ganske konfliktfritt. Og så når jeg sier vi hele tiden, så det provinsen som har en rolle I det, men det kan være gjerne sammen da med, med andre co-investorer og selvsagt sammen med styreleder I den grad vi ikke styreleder selv. Så jo styreleder som har en nøkkelrolle I de prosessene. Konklusjon. Her finnes det altså ikke et svar. Det veldig mange ulike typer gründere som har skapt suksess. Så igjen, her må vi være ydmyk på det. Det ikke en vei til målet. Det fristende å gi eksempler på det, men I og med at det går på, på lufta, så kan vi ikke være konkrete. Og læringsmulighetene formidable hele tiden. Så hvis jeg skal si hva suksesskriteriene, så må vi altså være veldig gode til å analysere. Vi nødt til å ikke bare følge det, vi må ha noen intuisjon her, som ikke mulig å, egentlig, du gjør noe som du bare føler at det rett, så må du ha masse flaks, det ingen tvil om, og så må du jobbe knallhardt. Det vel min oppsummering. Så jeg vil ønske dere lykke til med veien videre.